hele Norges langrenns far. Et tyrker shot fra hver gull han tar. Han hele Norges langrenns far. Jeg er Petter Northug, og noen av vennene hennes hadde vært på et utested i Trondheim og festet. Studio 26 er en av de beste uteplassene i Trondheim, med veldig mye folk. Jenter med korte kjoler og god stemning. Glien og greie staven hard. Se, da kommer hele Norges langrenns far. Han først i feltet, og formen fin. Blåsviks, vodka, smør og vin. Hei, hei, hei! Fire shots opp på bordet. Hei, hei! Petter Northug er en veldig utadvendt type, en som driter i janteloven. Han er glad i damer han, som alle andre er, og glad i å ta seg en drink. Løype! Her kommer rykket! Svensker og russere kjenner på trykket! Jentene hyller når han jager i spissen! Merkesiden spruter fra tuppen av tissen! Den var for grøv, eller? Nei, fikk ikke gutta, vi bare kjore bak! Strammeste kassa på hele kloden! Vær med og rydde litt i smøreboden. Her kommer hele Norges langrenns far. Skjerpen i spor er skjer på far. Nå kjører vi en vanske på langrenns far. I've been skiing all of my life. This is what I'm meant to be. Deep in the woods, snow in my face. Just my skis and me. Sun, sun, sun.